Välkommen Rönnby från Syntesamverkan. Sånn jeg kom Samfelagsstevna til Klaksvík. Jeg har denne fra meg som fortalte om hvordan lett det fra Urhavn til Klaksvík. Jeg har alltid tenkt 24 så lenge som fra Sorater. Passar det? Klaksvík sier jeg, altså ja. Godt det. Ordentlig godt for slutta til dem. Translation will be provided. It is a small box by the technicians, so if you don't speak Burmese, go pick up a headset. It's quite easy to use, and the translator will be here shortly. Ja. Det var altså 2 møter i kvöld. Ta fyra møter, her kommer Johan Magnus Lundgren med tala på gång. Og ja, det är kyrka till som är 4 møterna. Så det är sant från första laget och skolar. Ja, kan vi nå det på Det kommer alltid. Ja. Og akkurat med en flaska akkurat det. Det är lingual som också heter som till många på så som till tack för det. Är sant att vi postar. Ja. Ja. Jag glömde. Kan jag göra det? Ja. Så jag är lite fresh. Det är Ja, sen måste jag svara. Ja, så är det sen jag får jag har man kanske över. Ja, det är den där Karin. Karin större. Ja, det var det.
till oss. Tack för allt det som kom ikväll och tack för den möjliga båda till bådskap. Signa till Johan Magnus och allt det som får komma fram här. Vi tonläggare någon och allt det nekvar som hjälpa till vid det här. Signa till detta tillsteg i Jesu namn. Amen. Aldrig måste bli för chat. Är det fresh? Ja. Jag huxar Arne tagga nästa sång. Mange för det är och allt det är till. If jag kan säga Guds namn högt då, är det? Ja. Och är det vi bara sen jada ikväll? Amen. Ja. Så vi får resa oss och vi synja Gud är namn högt. Smooth transition. Vi tror inte jag nu. Okej. För testa först. Now to return. They're failing.
gott at vi her sammen med dikken i kveld til et ungdomsmøte av Hvítusunnu i år. Jeg skal tale til dere i kveld, og kan begynne med at jeg minnes vel da jeg ble frelstor. Et vi sunne kveld i august i 1994, flere av dikken var slags født da. Da var jeg 90 år gammel. Og jeg minnes at vi hadde vært av møte i Tofton. Og da jeg møtte livet, så færre vi kører hjem. Pappa parkerer bilen i tunen, og Battenheim kommer i rådene. Og når vi færre ur bilen, så spør jeg foreldrene, hva kan jeg gjøre? Eller hva skal jeg gjøre for at jeg kan være frelstor? Mamma min, minnes at hun liksom vendte seg og hukte etter å baksette her som jeg satt, og hun sier, til at trykva av Jesus og be han komme inn og ut i hjärsta. Og jeg takk vølt, og i bilen om, be Jesus komme inn og mot hjärsta. Og at Jesus kommer inn og i okkara hjärsta, utan iva en tann størsta læran som Årgods Bibelen lærer oss. Hette læran om Heile Andan. At Jesus Kristus kjøkken Heile Andan teker bostad og gjørst og okkara og kjenner seg heima her. Paulus sier i Efesbrevet kapitel 3 vers 16 at Kristus vid trunne skal bygva og gjørst om tikkara. Og for en ekv kan det tidligst at løyt sin det trobult er skilja, og i huks i øysene at dette var løyt sin det trobult for lærersvøynene er skilja til fullnart av Jesus lærte der etter. Jesus sier til dem i Johannes 13 at luttla stund enn er i et tjatikken, og her som er færre kunne dit ikke komme, sier han. Han sier at er færre kjøtt bostor, og tid kan ikke komme vi mer. Han heldur fram ved Jesus og i Johannes kapitel 14. Her hoksa jeg, vi skal lese noen vers. Så hvis du har Bibelen vi til tjadikon, eller har Bibelen vi eller telefonene, så er du velkommen at slå opp av Johannes 14. Til det første versen vi får lese. Johannes kapitel 14, det er fra vers 8. Kjent vers. Her sier Jesus, hjärsta tikkara øttest ikke. De tryggva av god, tryggva av med vi. Og i huset feiersmunds er hun nekve bostæger. Vær det ikke så, hei er sagt tikkun til. Så jeg fær bostor at gjøre tikkun sted til røyer. Og ta jeg fær en bostor har vi gjørst tikkun sted til røyer. Kom i attor og tætje tikkun til mun, så eisne tid skulle være her som jeg er. Jesus sier at jeg færre bostor at gjøre tikkun et sted til røyer. Og så kom jeg atter etter tikkun, og tid skulle byggva tja mer. Tid skulle byggva tja mer, og i himmelen sama i feirmun. Men 17, og i samme kapitlet, vers 23, her leser vi, Jesus sverra i honom, sverra i Judas, som setter noen spurning. Om nekar elskar meg, helder han årmøyt, og feirmøyen skal elska han, og vi skulle komme til hansar og teka bostad til hon. Sint det trobult. Ganske særlig til lærerstøyen hessa løtene. Det hvordan kunne Jesus færa fra tøymon, til himmels at gjøre tøymon av sted til røyer, men samstundes byggva og teka bostad til tøymon. Her, Heile Anden, kommer opp av spil. Det her han kommer inn. Lett oss lese oss det her som Jesus sier i Johannes kapitel 16. Johannes kapitel 16, det vers 6. Her sier han, «Til, jeg sier tikkun sannløyga. Det er tikkun til gagn. Altså, det er godt for tikkun. Tikkun til gagn at er færre bostor. Da i færre ikke bostor, kommer talsmæveren ikke til tikkara. Men færre bostor skal jeg sende deg han
Jesus sier her at om jeg ikke færre, så kommer talsmævren til Hellige Ande. Så kommer han ikke til tikkere. Tog det bedre for tikkene at jeg færre hjem til færen, så Hellige Anden kan komme til tikkere og bygge i tikkene. Han kommer hjelpe tikkene at skilja alt dette. Hellige Anden, han kom ned av Hvítusunnu. Vi talte av Hvítusunnu, dette vikskiftet, tog vi minnast da Hellige Ande kom ned og kom inn i okkara hjørst, okkon som tryggva av Jesus Kristus. Dette var en stor brøyding i mån til det som var Arjen Hvítusunnu. Tog i tøyen i Arjen Hvítusunnu, vi tog seg i Gamla testamentet, og lydsende inn i Nødja testamentet, ta bo i Hellige Anden i himmelen. Kom til gjerrar, og styttre, la langre tøyarskøy. Han kom i ved menn, kvinner, domare, profeter, prester, kongar, og gav tøymon visdom og styrke til at utinna avvisar oppgave fyrir god. Altså, Hellige Ande kom nyer, men han var ikke verand. Her, i ved tøymon, eller ui tøymon. Sakariasen, papi Arna, han samarbetar vi at leta seg en jakka, en frakka. God, han leta ui og en frakka, leta ui Hellige Andan, ta tørver hver av tøy, og så lette han det ur frakkan natt, så Hellige Andan ta i oppgaven hver li, ta i han var utint. Så fyrir Hvítusunnu ta bo i Hellige Anden i himmelen, men han kom nyer og vidja i hjørna. Men i det, etter Hvítusunnu, så bor han i samkomma Guds. Og samkomma Guds til vi som tryggva av Jesus. Bor han i okkom her og hjørna. Og et annet som er verst å nevne i samband med Hellige Anden og Hvítusunna, til at Hellige Anden, han er vittne etter et prekv at Jesus sitter i høyre hånd Guds og i himmelen. Han er et prekv på at Jesus sitter i høyre hånd Guds og i himmelen. Vi løser gjerne at til tikkun til gagn at jeg er bostor, til ferie er ikke bostor, kjem talsmær ikke til tikkara, men ferie bostor skal jeg senda deg om han. Talsmæren, altså Hellige Anden, han kjemur ikke for en er ferien til himmels, sier Jesus. Peter, han er øysen inn i Aheson og i Apostlasøvn kapittel 5. Det er versen om 31 og 32. Jeg leser det i 4. Han hever god sett høgt vi høyre hånd syna. Han har sett Jesus høgt vi høyre hånd syna. Så sier Peter, vi er og vittne hansare om hetta, og høyla i anden vi, han som god til givet ham og loja han. Jesus sier at høyla i anden, han kan ikke komme for en eferd til himmels. Peter sier høyla i anden, han er et vittne, et prekk om at Jesus sier vi høyre hånd syna. Det er godt ikke åkna vita. Så hvis høyla i anden er kommet og bor i okkur mennesker, så vil det også si at Jesus er i himmelen. Han gir åkna en bostad til røyer. Så han har et prekk på at Jesus er ferden til himmels. Han gir åkna en sted til røyer. Da jeg vil lære om Hellige Andan, så kommer vi byta det opp i nekvar imenska parster. Øyla størst evne. Og i kveld hos jeg tekat for ganske trutja parster fram. Og i kveld. Og den første parsteren, det har vi kallat for dopur Hellige Andans. Dopur Hellige Andans. Og Johannes døyparen var nok en av de første som taler eller tar seg om dop Hellige Andans. Vi sier der i Matteus 3, Markus 8, Lukas 3 og Johannes 8. Markus 8, her leser jeg vidt, det heter Johannes som sier det, er døypet ikke noe i vattnet, men han, Jesus, skal døypa tikkun i Hellige Andan. Ta seg om etter at du skal være døypt i Hellige Andan. Og Hvítusunnu hentet etter, som Johannes døyparen sier. Og som Herren Jesus øyne endurtog i Apostlasøvn kapittel 8, vers 5, her han sier at Johannes han døypte vid vattnet, men tid skulle være døypt i Hellige Andan, og har nekver det omledninger.
var Hvítusunnu. Var öll tei som hildu saman vi lærersvannun, bei døypt og fyllt vi heilige andanum. Det var 120 i tale, stendet det. Det var døypt vi heilige andanum til at vera ett likam, Kristus, og det var fyllt vi andanum til at tjena god. Det stendur at anden gav tøymon at tala av fremmande tungomal. Så allar der imiske tjaunar i her var ombåjar kunne høyra glede i bådskapen av sin egna mal. Urslydig av her som vi at samkomma Kristus at likame, at vaks vid 3000 sal. Altså 3000 folk, mennesker, blir frelst enda deg. Og anker hugsa kanska, ja men, vær hette ikke en særlig døper og heilige andan som får fram av Hvítusunnu for 2000 år siden, og ganske særlig for de 120 menneskene som hilder sammen ta. Og en hatt, ja, kan man si. Så ta i heilige anden kom nyer av Hvítusunnu for 2000 år siden, så var første samkomma sett av stålen, samkomma Kristus her. Heilige anden, han gjør det til ett lika. Det blir en familie, ett lika. Men jeg husker ikke at døper heilige andans kan eller skal avmarskast bare til Hvítusunnu, hessa løten i Apostlasøvne 2 for 2000 år siden. Og årsøst til at jeg husker dette, det er Paulus i Øystein i Johansson. Han sier til dem som 4 Korint 12, vers 13, og etter han 25 år etter Hvítusunnu. Da sier Paulus etter, «Tog vi øynen anda var vid, jo alt døpt at vera alt likam, anna kvørst nu vi der jødar, eller grikkar, trealer, eller frals, og vi har alt finnst en anda at drekka. Det er enda mal vi døp i heilige andans, at vi skulle alt vera alt likam, at vi der våren pastor av samkom Kristus her. Kvørst Paulus, etla vid, var til steder av Hvítusunnu og Jerusalem, for 2000 år siden. Men han sier at hva sted så er vi alt døpt. Vi har noen andre til å være et like. Og Paulus, hvis vi er enn langere, så sørger vi til Østene at han skriver ikke bare til et sikvand i Korint. Han skriver 4 Korint brev. Vi leser nemlig om det, 4 Korint kapittel 8, vers 8, her han sier, Paulus, vi vilja Guds, kattla vår til apostel Jesu Krist og brøren Sostenes, til samkommet Guds som i Korint de som halke i Kristi Jesu, kattla høyle, saman vi ødlun som av øynun og kvarje steg, og kattla navn Herre okkara Jesu Krist, torra okkara. Det vil si at så først som mennesker kommer til trygg av Jesus Kristus, så vil de døpt i heilige andan. Inn og likam Kristus her, og vi vil ha lagt at skjert samkom hans her. Og vi døpt i heilige andan, så merker det at anden har tidlig bostad i okkom. Heilige anden er i okkom. Og et annars vi også skulle minnes til, til at heilige anden, han er en personer. Heilige anden er en personer. Heilige anden er ikke bare en uskjønnelig kraft, eller en avvirskan. Han er en personer, han er 3 personeren, og jeg tror ikke i goddom. Så anna kvart hever til andan, heilig andan, atlan som han er, i høylun løytje, eller hever til han ikke. Det er en øylig kraft som er i okkom. Så det heilig andans er en hending som bærer for fram en affærs. Og til tar vi til være frelst. Det andans hever vi støv okkar i Kristus a gjerra. Dette løyer okkom til den nasta parsten. Det er fytling heilig andans. Det er heilig andans, som vi just har tås som en hending, for fram tar vi til være frelst. Heilig anden kjemur, teker bostad og i okkom. Fytling heilig andans er en prosess, en tilgångt. Og her vi støv og okkar i løyvun som godsbøtna gjerra. Til andalige støvan tjokk. Okkar andalige støva, hon kan være gau,
Hon kan være ring, alt etter hvordan vi lever akkurat liv. Om vi lever livet sammen med Jesus eller ikke. Stanley Toussaint, og en bibellærer som vi er glad for, og gav vi. Han sier noe så løs i en tale til oss her, fytling, halve andans, er ikke mer, ikke minne, ikke annet, enn at vi er avvirskaver av halve andan. Ikke mer, ikke minne, ikke annet, enn at vi er avvirskaver av halve andan. Jo mer vi fytler okken av andan, større avvirskan hever han i okkara liv. Og dette kjentaste verset som vi leser i Bibelen om fytling halve andans, det er ur Efesusbrevene kapittel 5, til vers 8. Jeg kan lese det for deg. Efesus brev 5, heter Paulus som skriver, det samkomna i Efesus 5, vers 8, her sier han, «Drekje tikkun ikkje drutsjen av vune, vi tog i spittling. Nei, lette tikkun fytla av andanen, sier han. Vers 9, så til tala er som urslit av tog. Hvis vi fytla okkun av andanen, så kommer hetta urslit. Så til tala først til anna vi salmon, lovsangon og andaligen vyson, synger spela for herran og hjertatikkara. Øylig avhåverst av suttja. Hvordan Paulus tåsar om vyn og hele andan. Han byrjar vi til nøyliga, negativa. Han sier, drekje tekn ikkje drutsjen av vyne, og vi tog i spittling. Og hvor sier han til? Jo, da vi hugsa om at drekk okkon full, og drutsjen av vyne eller rusdrekka, så kan vi si at rusdrekka er sissande evne, og vi døyver okkara sanser. Avvirskar okkon negativt, nøyliga, så løs at vi missa jaunva i løyvene. Vi missa skinsem, altså vit og skil, og vi doa ytla, etla slett ikkje styr okk. Da vi fytla okk med rusdrekka. Vi doa ikkje styr okk. Halli antin gjerra motsatt. Det er det som Paulus legger opp til her. Vi drekker okken ikke drutsjen av vine, men fytlokken av halve andan. Som djevel liv, han djevel vysdom, skinsem og i verløyganen hjelper okken til at liva og et liv og i høskande evangelium Kristus, som Paulus også skriver i Filippe Brann 8. Hjelper at liva okken og et liv som høskar seg til det evangeliet som Jesus Kristus boar. Det løyer okken til en annan spurning. Hvordan vil vi fyllt vi andagods? Hvordan kunne vi fylle okken vi andagods? Til at heva et dagligt samfella vi god. At vi leser årgods, bøyplina, høyra og læra hva han hever å si av okken. Og at vi øysene bia til hans heter en dialoger. At vi høyra hva han hever å si av okken, det gjør vi til å lese ur årene. At vi leser og hvor vilje hans er vi okkara liv. Samstående som vi øysene kunne ta seg av han, vi bia til hans herre. Og forteller om alt det som ligger okkara hjertet. Dagligt samfella i han. Og tar vi således her og et dagligt samfella vi god, så slipper herre andre fram i alt. Han fyller okken vi avvøkste synen og gjør okken dyrve og kraft til å tjene hånden. Vi tar en evnen og gav. Og i han har vi givet okken. Det er alt fra hånden. Onker har sammanbord i andans fytling vi har en handska, en tømman handska. Hva er ikke om de da hukser meg etter? En handske i seg selv. Han kan ikke gjøre. Det er ikke for en fingran i tjokk. Hånden slipper ui en av handskan. At han blir brukt. Så la ser oss nu halve andan. Vi er ikke ui okken selv. Men det halve anden slipper fram med at inn ui okken. Og han slipper bruke okken.
så kan han gjøre store versk og gjøre nok. Det er underfullt av vite, en veldig sannløg gjøre noe av. 3 parsen som vi skal tale om kvalt, takke fram. Avvøkster andans. Doper heilig andans, fytling heilig andans, urslit. Avvøkster andans. Det vil si, hver jeg avvirskan hever til at hvert urslit gjør til at vi fytler oss vi heilig andan. Til at vi liva i andan, som Paulus øysene. Åra seg i Galaterbraun 5. Vers 16 sier, liv i andan, så fullfører det ikke gjerne halsens. Og vi i samme kapittel, vers 22 og 23, sier han, avvøkster andans, kærløg, gled, frigjør, lengme, mildøg, gaska, trofest, spekfor, frahalt. Besta prekv fyrir at vi fyllt vi anda Guds, det at vi ber henda avvøkst andans i okkara liv. At dette sast atter ui okk. Er det heima, skola, til arbeids. Til okkara tjenest og samkomne. Avvøkstur andans, han vil skjønnlig i liv i okkara ta i fyll okkom vi anda Guds. Gå tid. Heimeren og det. Han har bruk for Jesus. Han har bruk for at suttja karlaga Guds. At suttja okkon som har sett okkar alida han omboa rujtje Guds her og gjør. Rombrev 14, versene 16-19, sier såleis, øyla glede for disse versene. Altså, rujtje Guds, det rettvise, frigjør og glede i hele andan. Han som ui tog tjene Kristus, takna skode og mennesken domliggjør. Lært jeg tog stevne etter tog som til fri og oppbygging hvers annars. Lært heimen suttja at vi omboar rujtje Guds her og gjør. At det suttja hendan avvøksten som anden djevur tar vi fytla okkon vi honom. Onkur sier at fytling andans til at det djeve halli andan om alla liklar til hvers kamar og i munn og hjärsta. Han får alla liklarna til mot hjärsta. For flere år så leser jeg en bok, stort bok, nå er det My Heart, Christ's Home, altså mitt hjärsta, Kristus er heim. Og snur seg jo stort om etter at Jesus kommer og bygger til oss. Da hele anden kommer inn i okkara liv. Og da anden kommer og bygger til meg, så vil jeg at han skal kjenne seg heima. Her, heima, okkara hjärsta, okkara liv. Gjev hon liklarna til hvers kamar og hjärsta møgnen. Og som jeg viser hon rundt, så ser han i meg som ikke er så godt. For innen ganske ui. Ja, bøtjen er The Study, Library, det kan være så bøkasaun, skrivstov og et eller annet. Der kunne det være sjåmarstova. Så hva er det du hever? Hva er det du leser? Hva er det du hikker etter? Hva er det du sarst? Og i bøtjen han sier, Anten kommer inn i dette her rommet og sier, her er noen bøker. Ikke så gøyere for det. Her er noen mynter, men det er høskant. At her er det ikke bedre vi tar etter nyår, hva det bostor, og helt å fylle hittlene ved bøkene og i bøyblene. Kanskje henge mynter opp som viser til krossen og Kristus. Ikke for friere. Så helder han fram. Anna rom. Mätskra. Vad är det skrån inte här det? Jo, pengar, uppbygging, ambitioner, pastabröv, TikTok, leygardag, och ett annat. Okej? Jag har en också om att just räffestningar, kanske räffest livet av sin rörelse,
at gjøre vilja færismunds, først søker rujt gods. Et hok som heter. Helder han fram, ambudsrum, til garasjen, versteg. Hver du? At ambuene, at lesa gavene som jeg har givet deg. Hver det? Jo, litt jangstan her, og det sin rusta, bruksters, gavene. Det jo også det også. Ok. Det er en tanke at just må jeg vite. Jeg har brukt henne gaver. Så selter han fram. Nekva av som kunne vi teka til det nu det. Hva det vi lesa, sutja, høyra, filmer, serier, Snapchat, Instagram. Det akkur som vi rutta ut rokka løyve, at sortera løytsendur alt lorste som vi hitje etter kora vekk. Lät okkur fylla okkur vi tog som gåva. Og det andre kan hjelpe okkur vi Jesus. Han kan hjelpe okkur vi Jesus at vi anser etter kan vi lesa, sutja og høyra og bygge hele andre hjelpe okkur vi Jesus. Så la seg vi fylla okkur vi tog som godt Så la oss heldig bøtjen fram og tanken at Jesus eller hele andre slipper bygge i okkar gjørstå og han kjenner seg høyma her. Hjelper okkur at liva etta liv, andalega liv, at teka bostur til som øregvar i okkar liv. Hetta vekk med hugsa om Hebreerbrevet 12, første 2 versene her. Stendur lærte tog i oss okkur, ta vi hava så størst skutja vittner rundt om okkur, kjenda, letja av okkur alt her, og i tinger, og syndina som hongur så fast oppi ui okkur. Legg mest til at han sier, alt her og tinger og syndene som hongur så fast oppi ui okkur. Det som tinger nøydest ikke at være en synd. Men det nekka som øregvar, nekka som tinger okkur, nekka som forar okkur for at liva et sunt andaligt liv saman med Jesus kora bostur. Korda bostur. Alt det som vi sutja, leser og høyra som ikke er godt, korda bostur. Og let dere hava eierne vendt av Jesus. Som vers 2 sier. Han vant i eierne vendt av Jesus, opphavsmann og fullkomare troarennar, som fyrir gledina og fyrir håndola, tålen loja krossi og lei åndsje og i vannærena, og sitter nu i høyre sui og hasettes Guds. Jeg skal fære enda nu. At Jesus kommer inn i okkar gjørstå utan iva og den største læran i Guds lærok. Læran om Heilandan, at Jesus Kristus gjøkken Heilandan teker bostad i okkar gjørstå. Han kjenner seg hjemme her. Dåper Heilandans fer fram så kvart som mennesker kommer til trygg av Jesus. Det gjøres bøtten Guds og løgt at treat samkom hans her. Når vi døpt i Heilige Andan, så er anden til bostad og i gjørstå okkar. Det er en hending som får fram, tar vi være frelst. Fytling Heilige Andans er en prosess, en tilgångt. Hever vi støv okkar i løyven som godsbøtten at gjøre. Andalige støv okkar, hun kan være gav, eller hun kan være ring, alt etter godsitt liv okkar i løyv. Saman vi Jesus, eller ikke. Hetta er fytlokkon vi anda Guds til at liva et daglig samfellag vi God. Les ord Guds som er Bibelen, til høyra, til å lære hva han her sier vi okkom. Og at vi bia til hans herre, så tåsar vi han om det som ligger okkom av hjertet. Besta prekver for at vi er fyllt vi anda Guds, til at vi ber hendan avvaksten og i anden djevor, som kærløy, glede, frigjør, lengme og mildløy, gøska, trofaste, spekfør og frahalt. Det er en avvakstrun vi er skjønlig og okkar løyve tar fytlokkon vi anda Guds møyr og møyr. Heimeren hev tørv av at sutja etter.
om du ikke erst en tryggvand, her i kveld, om du ikke erst en tryggvand, ikke har tid med Jesus, så en tøy til å gjøre det. Du kan få hele andan, om du vil tryggva Jesus, at han døy for det, tøyna synder, røys oppater og færre til himmels, at gjøre det her en bostad til røyer. Om du vil tryggva Jesus, så kommer hele anden at byggva ut her, og han kan hjelpe til her at liva livet til her, sammen med Jesus. Og så til okkom som og tryggvand, minnes til at det her var hele anden, atlan som han ikke bare en parst av honom, det her var hele anden, atlan som han spurningen så, hever hele anden til atlan som to erst. Hever hele anden til atlan som to erst. Släpper han inn i kvart kamar i tøyne løyve, tøyne gjerans løyve, eller det og en nekv som årekvar, som gjør at han ikke får, man kan si arbeidsfri, fri at virka ut her. Hugse om hetta. Jeg nevnte, og Janne, at her i anden, han prekkfyre at Jesus i himmelen. Så Jesus sier, her i anden kommer ikke, for en til himmels. Halli anden kommer ikke for en til himmels. Og vi tar at halli anden kommet og bor i okkom tryggvande, så vet vi at Jesus i himmelen. Og at Jesus han gjør okkom en sted til røyer. Fram her. Og etter det som disse sanger snur seg som jeg skal synge for dere han heter Heimland. Han snur seg om tøyene, om tar vi komme til himmels, tar vi alt godt.
mitt heimland, tun gøska er vi Himmelske Fægir, vi takkar deg for løtna og for det som vi har hørst. Vi takkar deg for året som du giver oss, og vi takkar deg for sannsyn og vågnene om at vi da en dag skulle bygge kjøtt her. Takk for at du bor i mer, og ikke hjelper meg til å liv. Hjelp meg at livet fyrer til. Takk for alt, og i tøyne navnet. Amen. Så halte jeg at noen lysinger er her. Ja. Tack för uppmärksamhet. Tusen tack för Johan Magnus. Jag är inte klart redan. Om vi hittar i backbord eller så rätter så är det upp till kaffe och kaka. Att det var locken på arbetsdagen. Ja, okej. No, men det som jag också säger om onkel Ivas så är det väsentligt här på den här till att det är tre största skälten vi klarar att finna om några Ivas. Och ett stoppordet och så börjar vi att om en halv timme. Ja. Det kör vi där så så ska. Ja, så det som jag skriver i schemat så är att börja att om 20 minuter men allt det är ut så speedrun i. Vi tar lycka en paus. Ja, vi kör halv timme klockan. Okej. Och sen imorgon då. 3:15 börjar vi datter. Klasse. Ja. Och tar vittnesbörd sang från första och ja. Alltså så känner vi vält och vi så, jag känner det. Syns jag nyläge. Signi gott gåvan. Ja. Nummer 60 med så. Just säga, Signi gåva, lektor.
Okay. Så tror jag 2, 2. Ettla, jag kan färra långt ur. Är vi klara, Brian? Velkommen til et tid som kommet sin 17. Og ja, nu får vi begynne 17. lødan. Jeg vet ikke om jeg skal si det, det er sikkert det. Men ja, jeg får bare begynne i bøn. Legge lødan i Herrens hender. Gå godt, jeg takker for at vi kan komme her og minnes til det at du sendte høyde andan til at kunne bygge av Jakob. Og ja, her Hvítusunnu ja, at du må være vi to som fer fram, og at de ikke må være hona og ha det godt og alt det der, men det som må være seriøst og ha det godt. Ja, amen. Så har vi en liten løsning.
det her at en bil som her noen plate SM 055 han må flytas til at stand 4. Ja. Alright. Ja, så har Sinja sin dratter. Nassanger for Sinja, han heter Åknar Folk, og han så passar nok vel vid Sinja er et tema som Jan Magnus sier. Det er vi er pars, altså vi er Guds åkna, första verset eller jag säger åknar Folk tukt vid vår god, och så cool det är, så gott det är. Så vi röjser på sin Åknar Folk. Hör att Sinja. Vi tar arm. Ja, massa vi så har vi för Sinja. God vår färg och iskil.
Vi bara ta ganska gott visst. Strong
Hallo, god kvalitet. Døyligt å være her. Døylig sanger. Vi har sunket den siste sangen om ganske gods. Vi også for eldren til Samson. Og Israel har livet i 40 år under filisteren. Og så skulle Samson, så ble mamma Samson i baden, og Angel kom vidt henne. Så de kjente ikke Angel herren, så jeg ville vite hvor han var. Så sier jeg, hvordan gjør det til? Så navnet mitt underfullt. Og det underfullt. Jeg kjenner han som kallar seg underfull raje. Det døylig å kjenne Jesus, det en forrater at kunne stand her, og jeg vil gjøre en vitspår om en herre frelsere. Jeg oppvaksen i Presta. Jeg har tryggvann foreldre. Mamma sang for åkken til for sång, som da skulle sang om kvelden her. Kunne jeg møte, men da jeg var om 11 år, skift flokk sundagsskolen, 12 år alder, gass ikke en sundagsskolen. Og for til Kjøst, da jeg var 15, og kom omkant i kontakt med herren atter. Jeg omkant ikke støve, så for at ikke ta seg for nekken av gamle livet, så det var 23 år, ta gavst jeg sykla, og om sånn tog, da ble en veldig vekk til Klaksvík med en ung folk, det er ikke ung, det var tilkommet folk, jeg var 23, og Båtsmøy var en som ble omvendt, han 5 år eldre enn jeg, flere hans rymmånen, og da blir jeg så å røyne for meg via møte, og det gikk så en tog så for å møte, jeg hadde først for å møte at du testet at han nekv herrens var til å være til Ungdómsmøter i november 5. Og herren begynte jeg å kalle meg etter. Og jeg begynte å lese Bibelene, og så kom jeg med over til meg og sier, hva det skilt du til å lese, eller leser du? Og jeg var begynte til å pura blenker innenfor Bibelene, så begynte jeg å lese i første Mosebok, skilt jeg ikke av det, så jeg prøvde å begynne ved Ungdómsmøti, Matteus. Og da jeg kom til kapittel 6, fjallapredikene, og jeg var ønskamadler, og her sier han i kapittel 6, ørende 24, at ønsken kan tjene at med herren til annan. Han elskar annan og hatar annan. Og jeg får ut, sett meg i bilen, går en biltur, kjent herren kattla, stekka i bilen, ikke det noe dramatisk, og her kom jeg til trygg. Stekka i bilen, sier herre, for hesen det er jeg ikke fylgjast her. Jeg vet ikke hva tog vitsspor som her, og du kan si at jeg ikke fylgjer herren. Og vi er rystjen og i nekvar. Vi er i ungdomsarbeidet og i Atsrepta. Jeg er i 28 år. Jeg kom nok inn i mitt liv, og det var et øyelig myrskebløy i nekvar. Så jeg var frelster, men det er ikke samfunnet vi har. Men det stender at du bor hentet til denne risttikken. Og Jesaja 5:3. Men jeg husker jeg leser at dørende først, og i Jesajas. Så gikk Arne, og jeg vil si at det skal være om vittnesbord, at Paulus sier til gamle færre, er ikke fremme etter. Alt er vært nytt. Og det er det som særlig oppdager meg, til hvor Herren Og han er helt til hendene det, han løtt med, bæregjøknen
Der døpre tøyner, og ikke der gode tøyner. Men mengan det såleis, det ikke astra løyve, det ikke astra løyve, så velja herran som er feltsjøy. Det ikke astra løyve. Så for det suttja hver herren er løyt, og hvordan han er løyt. Hvis vi leser i Isaias 4, åren til 18, Hvem atla tid å lukna med vi? Hva atla tid å sette jaunsøys vi han? Godsmynd? Henne står på morsar, og godsmyren klæger henne. Be godle og støyper silverkjøti av henne. Og hvis vi så færre til Johannes, kapittel 14, det samme evne. Her sier Jesus, i husmunnen, i nekke bosteier, vært sjå, har sagt til kunde. Du er færre borster, og gjør stedet røyer. Da er færre borster, og har gjør stedet røyer. Kom i atter, at teka til tilmunn, så øysen tid skulle være her som jeg er. Og så sier Thomas, Herre, vi vet ikke hva er først, og hvordan kunne vi komme her? Og Jesus svarer honom, jeg er veveren, sannløysen og liv. Ønken kommer til feiren utan vi mer. Og Isaias, her sier han vi utslagsmenn, at han spyr til hva alltid er lukna med vi. Hva har vi rafars med vi, sier god. Og så sier han at de står på til en godsmynd. Hvis vi tar et ørlig levende døme, så er det ganske vi tok som buddhismene. Her bruker det standmynter. Og hinduismen lever tusenvis av godom, og til standmynter, men det er støyndig her. Det kommer omkant til å svære atter. Men Herren sier, Jesus sier, jeg vever. Det er ikke vever utan om Jesus. Veveren, sannløysen og liv. Ønken kommer til feil ut av mer. Ønsker til å komme nær Herren, så må det være ikke Herren Jesus Kristus. Og til ønken han vever. Vi kunne røyne å leve pent og godt, men det er bare vi trygg vi kan komme til Herren Jesus. Det er ikke vi versk. Og til sentrum i Isaias, 24. Nei, 5 år. Tid er i kveld. Vet ikke hva det er, vet ikke hva vits på det til hava. Men Herren sier, løyte til Herren, medan henne er finna. Kattelig av han, til stund han er nær. I min løyve var det så løys, at jeg svære ikke kattelig. Og statistisk, hvis du husker statistisk, sier man, han kan gjøre statistikk i alt mulig. 40% av tøymen som kommer til trygg velger Jesus er det i 16. Og mittel 16 og 25 år er cirka 20%. Det er 20% etter. Så sannløsene, altså långre man utsetter, man sier ikke enn. Jeg vil boja, jeg skal prøve. Minne er sannløsene for at jeg kjenner Herren Jesus og velger ham. Og som vi løser i Johannes, så var han hjem, at jeg kunne bosatt til røyer, og han skal komme etter samme hatt. En 22 år er vi, så måste velge Jesus. Medan han kallar.
Medan han å finne. Og Herren skygna dykkom, og lagt dykkom sånne veier, og tid som ikke kjenner Jesus, velger han i det, medan tog Og to som har haft glede i Herren, jeg har rønt av sjølver, er fattelig og fattelig djupt. Det stender om man kvinnan gløymer brøstabalsutt, og man så gjør, gløymer jeg til ikke. Herren har ikke glømt. Venter til hans herre med en tog. Amen. Hej. Jeg er ferdig at synge tversanger. Den første, han heter New Every Morning. Og han er synt om at jeg vet ikke det som vi har gjort, eller det som er hendt oppe. Men at jeg vet frelst, og det tids mot Jesus, og alt han hører så pent. Men det var at han sier at du er snakket som tar solen for opp, sørst du ikke, du er snudger, eller du er frelst det. Ja, jeg får bare takke. Each day your resurrection
Så får jag synge en sang som heter Sarte Sintatränder. Ja, helt inte för att säga något. Jag säger det väl själv. Ja. Sarte Sintatränder Fjärsta vanda vid Har Jesus kallar han vill hitta till Och kom till Jesus Kom till Jesus Kom till Jesus Tvina synda byrå Blå I sin tur rensa väg Så syng om Jesus Syng om Jesus Syng om Jesus Ta som band du stäcklar Du tog med fyrst och styr Och du födlor minns vi snabba vi Kom lyda Jesus Lyda Jesus Lyda Jesus Kanska tu I löton Och inga känner till Om stormor och myrsta tunnon väg Ta be till Jesus Be till Jesus Be till Jesus och liv Flyder sjalen I vir Tøvnar slå I ma hårt Ta tär I bär med löjgar hjärsta kort Ber pröjs till Jesus Pröjs till Jesus Pröjs till Jesus och liv Ta I det vår svinnor Löjve lie Vi fakna ta flid och gärra väg Flytt heim till Jesus Heim till Jesus Heim till Jesus och liv Vi flydda heim till Jesus Vi flydda heim till Jesus Vi flydda heim till Jesus och liv Tusen takk, Bay. Vi kan godt få Og da vi så sangen, det jo Ta mer godt høyre I podd Ja, og nå mer glad høyre sangen Vi får synge at for sangen en nastvisbrunner og til Silas og vi ber vi god var feir og I skilje Lykke på helt tålagere Det är bra att rösa dig.
skilje, og så en kan leva utan omsorgan og kærlighet. Utan Golgata, men god du vår kjemme og høyre til familjerna, og ensamma glorierighet. Du god vår feir, du skjønner evig, prøysa deg evig, prøysa deg evig, prøysa deg, og jeg vil prøysa deg evig, prøysa deg evig, prøysa deg, og jeg vil Vår feir og jeg skilje, og så en kan leva utan omsorgan og kærlighet. Utan Golgata, men god du vår kjemme og høyre til familjerna, og ensamma glorierighet. Du god vår feir, du skjønner evig, prøysa deg evig, prøysa deg evig, prøysa deg, og jeg vil evig, prøysa deg evig, prøysa deg evig, prøysa deg, og jeg vil More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. And I will worship you with all of my heart. And I will worship you with all of my mind. And I will worship you with all of my strength. For you are my Lord. You are my Lord. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. And I will seek your face with all of my heart. And I will seek your face with all of my mind. And I will seek your face with all of my strength. For you are my Lord. You are my Lord. Veldig skuld og våra himle opp vi kraft, og vi kan løyga vår god, veldig skuld, vår god. Veldig skuld og våra himle opp vi kraft, og vi kan løyga vår god, veldig skuld, vår god. Veldig skuld og våra himle opp vi kraft, og vi kan løyga vår god, veldig skuld, vår god. Veldig skuld og våra himle opp vi kraft, og vi kan løyga vår god, veldig skuld, vår god. Veldig skuld og våra himle opp vi kraft, og vi kan løyga vår god, veldig
uppstår ett halvt år. Sangur under bean till vårt land. Ötlu undan kinko, för en salve troj. Singu jävla låsång till vårt land. Tuit namn ditt högsta, tuit namn ditt största, tuit namn i behövlom ner. Förstånad, förståjde, försvann, första sätet, tog ett namn i berötlom ner, och det synja hårt. Höjla vårt, skapar världskonge. Höjla vårt, håll dig slittor upp. Höjla vårt, halgår och evig. Erst du fyra kiven, och salten köpte leis, så synger jag vid lovsång till Guds namn. Gånger du i frälse, fylgjes honom vid, så synger jag vid lovsång till Guds namn. Synger jag vid lovsång till Guds namn, och du synja hårt. Höjla vårt, skapar världskonge.
tack. Ja, jag ska vara en stort nervös för det guld och ja, faktiskt så jag skrev han ut det så han kan se sin shaky men ja, jag ska be vi säga att jag tillas är 16 år och jag vet inte att det är en frälst synder och trösten självon person äger Guds som Efesos 2:8 sist gott. Faktiskt jag har skrivit ner telefonen och lägger fram. Ja, som sagt, jag är firmögen men god, han, eller, så sent i Markus 16:11 så det är stal där anställer jag nog det är tal så. Ja, men för nästa dag nu så har jag fyllt Jesus och alltså jag blev frälst det var om det touchar men här fyllt hon sen juni så ska jag ja så ska det sen ja eller kan snacka bara något ställen något mer men ja och jag kan veta att det är den bästa avgörande av DJ då ja då är att alla ups and downs jag vant att titta va jag har alltid ups and downs och jag blev bättre av ups and downs har vi gott och downs var gott och ta månaden som jag Fredrik konstaterar att ofta god så fullt som jag ångar tåsar vi eller så som jag och Nick folk att se att vi familj vi och så där men det fullt som då ser jag kan se där vi men så är god så är det som att jag en fon som från för du ser här jag alltid inte och han ser på jag för så här samlar hon så är god kan du ja där första veckan den kommer har vi några du vanliga sviknar antal och ja det är dottern gamla vänner och ja det är läser snack jag läser snack och vi jag spelar kanske och ta jag har fått hur snack veckor bra och faktiskt är det torch jag ber så jag är förtjänta och kvar för sin där så bär god så just med margin med mig att köra och session där men kör rummat vi får mig så över den och jag torch jag ber att det är god till att få mig svärdan så när vi ser jag leva utan gott och ja det är sjukt deprimerande faktiskt eller i värsta deprimerande men alltså det falls det att få vara mist och det är inte så gott andra ja, Rom Bravo 5:8. See some ja, kom fram här. Ja, men god, vi så kärlek så in till lockara. Vi är Kristus står i fröken med den var synter. Och ja, och det man säger att han älskar oss långt har vänt jag till han att han älskar oss med har levt och synter rycka liv och han kände han. Det älskar oss nu där jag kom till han så du kunde gå matland och be en frigivning och det är så helt han alltid älskar honom han älskar honom nu och älskar stick honom ska jag läsa Psalm 103 16 det är som färger ger miskunn med på synen så ger Herren miskunn med tajm och nöta sam till han var ett skapningar av det han minns att det är lust och ja han godkänner och våglagar och han vet att han vet att försända men han åkte till hjörnet och sa fördaft i vörre och alltid sända sin egen son att då kör bråken för att kvart han tror han ska inte förtappas men här är ett liv och alltså det är helt sjukt där då jag är klar sjukt som det att han för åkra synd åkra missbruk så valde god att sin egen son att då kör bråken och ja det är jag ser också men det är ja men ja okej bråk som det alltså det är helt det är redan att glömma att hur sjukt det är. Alltså det skriver där vispar ner vid det så för att sen så ja så också det kom då wow alltså stort det är sjukt det då. Ja så sagt han vidare förtjänta sig jag vill förtjänta över crossfester vid att förtjänta att spurta vid att förtjänta att slien men jag stod där så är rätt till fullkörst. Ja och jag blev så ett anväl sig dömer det är två små för och det är ett döm jag vill det är ganska så när jag var med över och smävren han
jag har som en band som jag tror var nytt hjärsta. Och han sa hjärsta var en match vid bandens hjärsta. Så han också någon jumta och valde att göra den till att som han är nu, jag vet inte, nu 4 år och banden är tjejer. Så han vill att ge hon hjärsta som banden kan leva. Och det är samma. God gav hon sån syn. För att vi inte bara leva men nu, men alltså vi kan leva i över. Det är bara så jag snackar in i här spårningar eller i rosikronkron så mot för att ta sig omkring till det. Det är gärna för sånt. Det är ända till nu för det. Och ja, jag tror att säga det är alltså du pjurs vara fullkomlig för att komma till Jesus. Alltså är 16 där och jag är inte kvanta och men han Jesus god är alltid är att förstå mig och han vill alltid ta sig med. Jag kan ta sig han. Jag har sagt att jag följden men jag var ju kvar i tillhör och det här Germonen alltså han älskar mig och i min väglaga och nästa stycken. Så levererar jag boja om tar han kattla för ta sig omkring och för läraren till han börjar något rätt. Amen. Ja, vi får så ända möte vi har Sinja sin där. Och första sång som vi tar vill jag använda det kan hooks som texten. Det näst första sång som vi tar nu. Tyre truly was careless helt med och sin sounds som Silas säger så ta hooks om det är nog så otroligt att god. Ja, älskar som så nek. Ja. Att han valde för en cross för och nå. För att locka synder så som vi det kör. Så som vi hade fortsatt att han det, va? Han tog allt att se. Och det är ofta vi undervärderar, men det är helt otroligt hur så störst det är. Så vi får rösa från Sinja, det är otroligt. Otroligt hvor så kärlöjt in heldur mig. Kom
Golgata trä, du blev lite tär, med frälsa. Allt det som är hejen är, råkne fyskar. Låg med till din kross, här som blå är han. Hej mig med min god, tog du det hjärsta brann. Och jag kom det, men du frälste mig. Så låg med
så var det efter. Jag vet inte hur det som helst har gått ut, hur jag öppnar paddeln, men gott är. Jag har huggat med. Hatta var, that's all for, nej, det är längststevna och... Ja, ska jag bara börja ramsa upp? Jag var skatt, då ramsan. Då klockslätt nu, just nu. Halta. Pröva. Men tittar nog att finns ju en sån här skäl här. Och nu glömde jag bögamärs. Jag lyckades bögamärs just ut till det som jag finns det långt. Så jag blev be om att göra en utfordring nu. Och jag hoppas att så att det kunde öll till morgonmöte klockan 11 i morgon. Så jag ska säga som en utfordring. Så till på den vägen. Ja, det är om touch timmar eller så. Det går så att vart timmar att upp i hus nu. Men spännande. Så är söndagsskola klockan 12:30. Yes, det är så gott det är. Det är som en session. Ja, akkurat. Och så är det var uppbyggingarmöte klockan. Uppbyggingarmöte klockan 15. 15 morgon. Evangelismöte klockan 19. Ja. Och så där ungdomsmöte där som man ska lösa klockan 1:30 i morgon. I visste ju att det som funna ungdomsmöte klockan 1:30 att det inte finna åter. Det var så det var sant. Men är dock vi det visst ska lugga gott. Det är där finner bättre värster men fall. Ja, där finner där morgon. Det finner morgon. Ja, så måndagen så var det fragrang klockan 11 i morgonen. Ja. Om nu man elgar för Victor Latchner men nej då ju Victor Latchner. Victor Danielsson nu vid den nästa. Ja. Fullfrinker. Och vi kommer möte klockan 16. Och så sista möte klockan 19 måndagen. Ja. Så. Ja. För andra hade vet så skulle vi säga jag kvällt i Leo så nu då tull jag hem med sång. Kvällt slash Leo Hans. Jo. Jag tror så vi med om pizza i jar. Ja. Det är ju jar, det är 4 gå klockan 3. Gott det. Det var av onkon, det är soppa i Bethesda. Och en ordentlig flott konjakbrun soffa som jag ska pröva. Ja. Det är upp i huset Bethesda. Nekvar flotta soffor, soppa, kaffe, hone, så speedrun om man här och så morgonmöte. Let's go. Ja, inte akkurat vid det. Och då att han sista då vart allt mer. Kan du se för det? Onkel Sanker som skulle. Ja, vad ska man ta ut Bethesda? Det är go with Vimmern Chamar, Mr. Bookwell Power, Daniel Wang. Nej, ja, Daniel Wang. Jakob Wang, Badjon, Pizzamaker Master. Awkward. Vad ska klockan är sån att det är sånger till Chamar. Och Chamar säger sånger till för 2 timmar sedan. Är för gammalt det fall. Men han fiddler så vi syns att Lockotlon i Bethesda 18 år. Ja, men så hade det vi till kvällen. Hade det här för Jakob, tack för kväll. Så är det Christian Thomsen som kommer ända i bön. Ja, det var så område Luka vill ha en stottan boskap på här. Ja. Ja. Och att när det är det Christian som ända i bön. Ja. Ja, för bara Herren kallar mig kväll att fortälja till att han säger kvar rörs till en löve och så kvar till jöknen och så hur så länge du följde väck från goda och så hur så boting du just så älskar Jesus det och det är aldrig för sent att komma till han. Det är aldrig för sent till att säga vid Jesus att jag vill ge mot liv till en omater och det är ingen som kan få det här för att ge till liv till Jesus. Du ska bara ge till liv till Jesus och säga Jesus, jag vet jag kixa, jag vet jag just ting som jag borde. Jag vet jag vill ringt vittne för det. Jag vill ringt ljus och jag vet kanske att ingen tror på mig. Men Jesus, jag tycker att du är värlig och jag tycker att du kan bruka mig. Jesus kan bruka kvar enaste skapning han har skapat, okej? Det är aldrig för sent att låta dig kunna brukas av Jesus. Det menar jag helt ärligt. För en av morgonen så helt jag att Jesus ångrar att du kunde bruka mig. Närkrant vi. Och jag var stående och säger vid Jesus att jag vill bara släppa komma och möta efter. Och hur är det nu? Och jag menar det helt seriöst. Jesus kan bruka kvar den enaste person här inne. Och det är en spårning om ett himmel. Och det är en spårning om ett helvete. Faktum är att vi kommer in här i hesa ver fullkomliga närtjen. Och det enaste vi kan ta vid och till himmelen till människor. Och inte status, och inte hur populär du är, och så väl du är, fotboll eller vad du är. Ena så att du kan stärka vid till himmelen, det är saler för Jesus. Och det är en andlig börda om du har sal på ett nu. Så tack emot Jesus, är det för sent. Färre ut ifrån, tattare än du varst vid Jesus, är du kommit att. Amen.
rätt sagt och har allt han vet som man säger. Han kan bruka allt och ta just det säga. Det säger så men ja, nu kvällen så här bartoten liot och för en bön, men Arne så så tacka jag Magnus för talna och Silla och Segan Pott för vissporna att har ordat gott och jag kan höra. Och ja, så inte bön så alltid för att få en sopp upp testa. Gå det väl. Tack för den där och tack för att jag kan stämma ner och tack för det gynns gott till vi är och bli först att sen gänga gott och i morgon och jag tackar väl folk som är kommer ner Norge eller som bygger som kommer om han höllna att ja, bara komma till sömn och ha dem till och synge till och tacka för att ha så gammal att ge att ha och synge till och tacka för att jag möter runt landet och allt och ja, tacka för att signa med er och mest av allt så tackar för att du sände sånt och in att dodja för oss och öjna så spyrst om det att vi skulle trycka för att det tog in om han namn. Amen.